Vi vil gjerne få lov til å stille deg med noen spørsmål. Hvordan... Du skjønner jeg har kommet så brått på meg, hva sa de? Hvordan har de feiret nyttårskvelden? Jeg trodde de spurte om hvordan jeg hadde feiret nyttårskvelden. Nei, jeg kommer etter fra sykehuset vårt, fra min svigerinne, som har fått fjernet begge nyrestenene. Så hun lå og blødde i sengen, det var en forferdelig syn, men hun kom seg, og vi fikk gitt henne noe vann og drikke. Så jeg fikk en liten fjolter fra søster, så jeg må si at jeg har hatt en fin kveld. Hva sa de? Jeg har hatt en fin kveld, ikke? Ja da, tusen takk. Hei, Bjørnsen! Å, Gud, så koselig! Du, jeg, nei! Jeg ser på alle programmene dine, jeg synes du er helt opp! Har du hatt en hyggelig kveld? Hva? Har du hatt en hyggelig kveld? Vi skal på nachspiel! Ja, vi har vært sammen så mange koselige mennesker! Så nå skal jeg stikke bort til Sølvi, for Gud, jeg skal tispe! Jeg skal stikke bort til Sølvi, for hun har samlet noe til henne! Litt så dårlig, vet du, men hun fikk for mye, tenker jeg. Så nær med henne, så vi får gå av og legge et lite varmt håndkle rundt henne. Så du skal fortsette feiringen? Ja, jeg skal fortsette feiringen! Nå forlatt 80-årene. Hvordan har disse 10-årene vært for deg? Vi har så mye å være glad for. Hvordan har du feiret kvelden? Bare fått med en til å skite. Da skal vi skite på det. Hva skal du se? Har du hatt en hyggelig kveld? Ja, det er 600 feil til mennesker på alle skolen. Jeg var oppe i Kondlok. Så hadde jeg sittet sammen med alle skjengene. Og jeg sier nei, at du får ikke røve ned på henne løper. Du er jo ikke... Norsk er det første nyttårskvelden du har feiret her i landet? Ja, det er første du har feiret her på hus. Men det har du feiret St. Patrick on Failings. Og det er det akkurat samme det har en gang. Det feiret rett her, og det feiret rett etterpå. Sånn er vi skiter på, det synger Coming on flow, det er skinn og sånn, det går det her. Er det etter at du har fått en gris, så er det flense her. Vi går nå ut av 80-årene, og hvordan har du opplevd disse de siste 10-årene? Når du spør sånn direkte, må jeg si det har gått for langt. Det var ikke sånn vi startet det når vi begynte bak i tida. Så se på inngangen av 70-årene, så ser du jentene for eksempel. Noen av de lestene har gått det lange skritt ut til den ene siden, så vi blir stående uten noen rettigheter. Hvordan ser de på 80-årene? Vi har jo forlatt 80-årene. Ja, når de sier 80-årene, så tenker jeg først og fremst på Christian Michelsen. Han er jo en stor mann for vårt land, holdt og samlet helt til første verdenskrig over oss. Men jeg tenker altså på 1980-årene som vi nettopp har forlatt. Skjønner jeg, for ikke fått tatt ventolinen min. Hva sier de nå? Har du fulgt med på det som skjer i Østeuropa i det siste? Hva synes du om det? I? Østeuropa. Ja! Der er det. Hva er det der nå? Det går inn i samarbeid med Polen. Hvis du skjønner. Ja, altså, du er opptatt av utviklingen i Østeuropa, skjønner jeg. Bare Polen. Bare Polen, men synes du det har vært... Polen? Men det har jo skjedd svære ting ute i Europa, ja, Østeuropa. Ja, da sier vi takk til deg, far. Hva? Følger du med på det som skjer ute i verden nå? Følger du med? Følger du med, spør jeg. Hva er det du følger med på? Nå er vi da litt interessert i å høre litt. Egentlig tåler ikke jeg, Grøvin, så jeg er litt grann i genet, så hvis du kan snakke litt lave, så er det veldig fint for meg. Har du noe nyttårsforsett? Du, slipp meg. Så holder du deg unna, ikke sant? Har du noe nyttårsforsett? Ja, jeg har nyttårsforsett og forsett og forsett, som før.